Amen. Jeg må bare... Bare la vår kjære Alf Magne dele en ting som han fikk her. Kom fram her. Ja, jeg ble minnet om en ting som Gud viste meg i geografien, for Gud har jo ikke skapt geografien tilfeldig. Men det er faktisk sånn, i Kongsvinger så er det en plass i Glomma. Glomma er jo Norges største vassdrag. Der, når Glomma går over sine bredder, så renner vannet ut av Glomma og ned til Sverige, ned til Venaren i Karlstad. Så det var litt et bildeeffekt som vi måtte dele. Så overfloden flyter ut i Sverige. Overfloden flyter til Sverige. Halleluja. Så var vi bodde i natt på Kongsvinger festning i sommer. Da hadde jeg en liten flaske med salveolje i lomma. Og den ramlet ut av lomma, og jeg knuste den på Kongsvinger festning, så den ble skikkelig salva. Amen. Ja, men det er så vakkert med at Herren har formet nasjonene, og det ligger faktisk også, se på fuglene og lær, se på maurene og lær. Vi kan se og se at det ligger også et spor av noe av det Gud gjør. Og hvis vi ser på Norge, og så ser vi jo Løvehammen, vi ser altså den offensive løven som er i ferd med å innta Europa. Og munnen på den er jo egentlig dette området her, altså Oslo ut her, kan du si. Det er jo bare 40 minutter til Aker Brygge, hvis du vil kjøre uten kø, selvfølgelig. Og så det er litt spennende. Så vi tar med oss det vidunderlige bildet som Alf Mangen fikk. Og disse ord som dere nå har fått, det var en overføring av salvelse. Det var en erklæring av tjenester, nådegaver. Og det var ord som dere skal ta med dere, bevare det i hjertet. Og jeg håper at du tok det opp på din mobil, så du kan jobbe med det. Og som sagt, nå er vi klare. Og så går vi veien, og så er det så viktig å vite det at se rundt deg. Du er ikke alene. Det var mange flere som ville være her, som har sendt fine hilsener, profetiske hilsener, og har meldt seg inn i PAN, og så videre. Men det var ikke så at det var plass til flere heller. Vi har infrastruktur. Så det kan jo være at neste år så vil jeg jo tro at vi igjen må finne et annet sted, et hotell, kan du si. Men i alle fall så fortsetter vi, og jeg tenker at noen av dere kanskje skulle vurdere å være med på profetskolemodulen som begynner 30. august, hver tirsdag. Det er jo ikke mange timer vi er sammen, det er en sånn 5 timer, vil jeg tro. Det går jo så fort at det er helt, jeg føler det ille når vi er ferdige. Men du kan si at vi har hatt folk som har rett og slett vært så syke, men allikevel så hadde de fikk styrke til å reise fra Bergen hit på en tirsdag og ta toget hjem. Det var det de klarte. Og gjorde det ikke bare ett semester, men gjorde det 2 semestre. Altså mennesker som ikke ser syke ut, men du vet jo ikke hvordan det er å ha type, jeg skal ikke si diagnosen engang, men altså ingen krefter, ingen på en måte energi, føler seg så inntrykket, men på grunn av et ord for styrke. Vi har folk som har reist langt innenfra Sverige, langt innenfor noen timer innenfra Göteborg, som da de reiste første gangen med toget, og så hadde de altså 90% reduksjonssyn.
Men på veien opp så ble de sene og opplevde andre helbredelser. Altså, ingen ba fordi de var bare på vei. Altså, kan du tenke deg? Det er veldig spesielt. Altså, det var et sterkt vitnesbyrd. Altså, men det er så at, som jeg da, jeg sier det fordi at det var noen som sa til meg at ja, jeg har vært litt i dvale. Og gavene har du definitivt. Men du trenger å være i et miljø hvor du kan kanskje bare tenner de opp, og i en sånt miljø så vil du også få denne ekspansjonen, og det er viktig, for det er sånn det er. Så vi har hatt mange spennende mennesker komme på denne profetskolen, som i dag har fantastiske tjenester. Faktisk så var det en dag jeg det er noen stund siden nå, men jeg zappet mellom disse tre kristne kanalene vi har, Gospel Channel og Kanal 10 og TV Vision Norge, så var det gøy at jeg så på, samtidig så var det elever fra profetskolen på alle kanalene. Altså, ja, det var veldig spennende. Bing! Der var Mikkel. Bing! Der var Elisabeth og Jan og Hilde. Bing! Der var det faktisk Ivar Viken, en teolog. Altså, wow! Det er gøy, altså. Så du kan si at, og jeg har folk som i dag har innflytelse i nasjoner. Altså, ja, de kommer innom her en gang iblant for å motta en velsignelse. Hver gang de reiser ut på sånne reiser hvor de har altså gaver som er langt utover det jeg opererer, men er ikke det vakkert? De har ikke glemt at de faktisk ble døpt i den hellige ånd via tjenesten. De har ikke glemt at det jeg har tydet drømmene deres og forløst det. De har ikke glemt det. Altså, det er jo mange som har glemt det, fordi at du vet hvordan det er med norske, så fort du får noen ting, så bare tror du at du er konge, så skal du drive med din egen. Ja, gjør nå det. Og det er mange som har prøvd, som har gått herifra, bakdøra, og så har de kommet tilbake til Tyskland etter noen år. Hoveddøra. Det er mange her som kan si at det er sant, det har skjedd med mange. Det er ikke sånn det er. Hvis du tror at du bare kan gå og gjøre ting, så er det ikke sånn. Du må være i et mandat gitt av Gud. Og det som er litt gøy, altså, for at jeg er jo bare en enkel farmer oppe i Øvre Eiker her, og det er at jeg lever fortsatt like brennende i denne visjonen som da i forrige årtusen. Det er bare sånn, ja, det har vært mye som har skjedd underveis, men det er ingen som kunne ta det som er gitt. Og jeg er ikke noe bekymret for det. Det som er meg gitt, er meg gitt. Det som ikke er meg gitt, er ikke meg gitt. Det er sånn vi lever. Der må du også leve. Fordi det kommer folk inn til deg, og det kommer til å være folk som går ut fra deg. Noen går ut hoveddøra. Det er vidunderlig, for da vet du at de går med velsignelsen. Og noen går ut bakdøra. Det er litt vondt, for du har investert i dem. Men det er jo sånn valget er. Ikke bry deg om det, for det er ikke du som eier de menneskene. De sendes, og de blir deg eventuelt gitt for en tid. Det er så det er. Så vær så bare glad for at du er sammen med noen som også kan forstå, vet at du kan være inn under et nettverk som det er salvelser som dekker deg for det du skal ut i. Så gå i fred og tjen Herren med den glede. Jeg tenkte vi nesten må ha en sånn, vi skal ha lunsj snart, og som sagt, jeg forstår det sånn at folk har tog og busser og fly som de skal ta, så er det noen av dere som trenger lift herfra til eventuelt jernbanestasjonen. Se her nå. Vi ser det er tre stykker. Og da er det så at er det noe sånn tidsgreie med dere tre? Hva med Jane? Fem og Kai? Ja. Så det vil si at det er det noen da som
For at det er så at vi har lunsj og sånn, og så får vi se om vi liksom er der at vi vil liksom ha noe etterpå. Jeg tenker at det er flere her som har fått ord til en bror eller en søster, og det må vi gi rom for, ikke sant? Fordi at selv om vi har tatt denne betjeningen, så kan det hende at du har bærer noen ting for en, og da må du bare sørge for at du får gitt det før den går, ikke sant? For det er ikke sånn at du skal gå med det, så da må du huke de opp og si, kan vi ta det etter lunsj? Eller så får du ta det før lunsj, ikke sant? Eller i lunsjen. Og da vil jeg oppmuntre dere til å bruke dette rom og betjene på. Ikke der, det er så støyete at du får ikke med deg den profetien. Eller du kan gjøre det ute, men det er en spesiell velsignelse å gjøre det her, for å si det sånn. Så da kan du bare si det til den, at når kan vi ta det, så at det ikke blir stress. For at det er veldig kjedelig når det blir stress rundt det. Det er så dyrebart å formidle. Ja? Jeg kan kjøre, jeg spør jo. Ja, og du har plass til alle tre, eller? Ja, det har jeg. Det er veldig nice. Og da er det... Da må de sitte i trampen med bagasje, for nå har jeg bagasje. Ja, vi ser også, eller så svipper jeg ned sammen med deg, hvis det var så. Og da er det praktisk for dem å kjøre til... er det ikke da Hokksund, det er det beste? Ja, Hokksund. Ja. Ja, hvis det er noen som kjører, men de sa at Herdes, hun kunne vært med helt til Oslo. Men så er det de her, det er Jane, ja det kan også Kai, for han skal fly, så de kan jo være med helt til Oslo. Jane, hun skal jo ta toget sørover. Jeg skal først mot Oslo. Å, du skal på Oslo, ja. Ja vel. Ok. Ja, for du skal et der nede i Oslo først. Skal du noe i Oslo først? Jeg skal bare til Lysaker, og så bare bytte også. Ja. Så, men hun skal i hvert fall, du skal til Kristiansand. Så det kan jo hende at hun ikke behøver å kjøre til Lysaker for å så reise tilbake igjen. Du sitter på Kristiansand? Ja. Ja, det var akkurat det. Ja, ja. Altså, det er ikke det flott? Tenk oss å reise til Lysaker når du skal den andre veien, da. Ja. Så, men da er det løst. Da betyr det at det løser seg jo at det er to du kan ta med deg. Men som sagt, hvis det er noen som skal innover til Oslo, så sier du fra, så tar vi dette på. Men det... Så Aida rakk ikke opp hånden, men du skal også da innover. Så det vil si at... Ja, det er faktisk de som... Det er jo litt fantastisk, dere. Sånn som Inger og Vigdis +++. De har kommet seg hit på denne gården, som ikke er mulig å komme til uten... Ja, det er ikke noe offentlig kommunikasjon her ute. Hvor mange moduler har det gått på de profetskolene? Det må jo være... I 2009 og nå i 2007. 2007, det er jo noen år. Ja. Og 2009, ja, det er noen som tenker, må du gå så lenge? Nei, det må ikke det. Du kan bare gå i en modul hvis du vil. Men det må ikke noen ting. Men det er bare så at, vet du hva, det er en livsstil. Og jeg tror ikke de gjør det av annet enn at det er noe som bare driver dem til. Og da tror jeg det er fordi de vokser og utvider. Så det er noe med det. Men du kan gå i en modul. Men i Jesu navn, jeg tror vi skal ta oss og bare ha litt... er klokka halv to, ja. Da tror jeg faktisk vi ikke skal ha noe før lunsj, for å si det rett ut. Altså, tida den bare raser jo av sted. Jeg tror vi egentlig har gjort det vi skal, egentlig sånn. Så da, rett og slett, hvis dere legger skiltet der, og hvis du ikke har fått med deg den ene boka du ville ha, så kan du gjøre det. Og så... Er det lunsj cirka om en halvtimes tid, tenker jeg, kanskje litt mer, så håper jeg at du blir over lunsjen, og da har du tid til å betjene noen, ikke sant, som du har nå, utveksle kanskje noen ord,
Og så blir det da lunsj her rundt pluss minus to, cirka. Ja. Ja, det skal vi rett og slett gjøre det som vår kjære broder sier. Og det jeg vil støtte det. Det også at vi alle har jo mer sjofarer, enten fysisk eller så har vi det innrettet. Altså, få dette herskriket som en sånn avslutning. Skal vi gjøre det? Vi alle har det. Så... Vi gjør dette seiersropet for at det du har i hjertet ditt skal bare materialiseres enda mer i neste sesong, og at du skal få være med i en kve som heter Pan.